Novellen om Francis Macombers korte og lykkelige liv er en av Hemingways beste. Den handler om mot, mismot, om feighet, om å forsøke å være noe en ikke er, om mannens innlærte maskulinitetsbegreper, om kvinnens dualistiske forhold til de mannlige og kvinnelige aspektene ved mannen. Vi snakker om holdninger som var vanlige for et par tre menneskealdre siden. Har verden i denne henseende forandret seg særlig siden den gang? Ikke verden. Likestillingskampen i Vesten og ikke minst i Skandinavia har kanskje endret noe synet på maskulinitet og feminitet, men de patriarkalske mannsidealene er fremdeles et hovedmønster i de fleste land. Og heller ikke i Norge er de mannlige og kvinnelige idealene særlig endret, tror jeg. Om det er bra eller dårlig, det vet jeg ikke. Uansett, vi får alle være den vi er og stå for det. Jeg avsluttet akkurat lesningen av Hemingways berømte novelle, og kjente meg igjen både i den profesjonelle jegeren Wilson og i Macomber, som døde av et vådeskudd i slutten av novellen. Om det var et vådeskudd, det vet jeg heller ikke. Hvordan skulle jeg kunne vite det?